Unnskyld. Jeg skulle hatt, hatt et faenskap, jeg. Ja, du vil det. Ja. Da kan vi gå. Vi har det rett her borte. Vi har det, ok. Ja. Ja. Faenskapsavdelingen. Ja. Der var du det. Det. Det er det. Det som er helt bak i det. Har du det i hvitt? Det kan du også få i hvitt, ja. Ja, men hva med grønt da? Grønt blir litt verre. Ja, nei, du skal ikke ha kjønn. Da skal ikke du ha. Nei. Ja. Men tusen takk. Det var hyggelig. Tusen takk, ja. Kom igjen. Bye.